Du er kanskje vant til å se meg kjøre fort på en bane, men årets viktigste løp blir med løpeskoene på. Tirsdag 17. oktober skal jeg løpe for TV-aksjonen og Redd Barna akkurat her. Og hvor langt, det bestemmer du. Hvor langt jeg skal løpe avhenger av hvor mye vi klarer å få inn i spleisen. Så om det er 10 eller 30 kilometer, det er opp til dere. Så gå inn på linken i bioen for å støtte TV-aksjonen. Vi ses!